I modul to skal vi se på oppstart av prøven, planleggingen av prøven og prøvedokumentene. Når dere stiller til prøven, vær presis, vær høflig. Ha på dere rent tøy. Det er viktig at dere ser presentable ut når prøvenemnda kommer. Verktøy og materiale skal være på plassen, og det er vanlig at lærlingen får det beste verktøyet mulig i bedriften for gjennomføringen av prøven. Ha med skrivesaker, teoriboka og en perm. Vi anbefaler at dere setter prøvedokumentene inn i en perm, slik at det ser forseggjort og velpleid ut. Har du spørsmål, så still prøvenemnda. Ikke tro at det er dumt å spørre, for det er det ikke. Det er mange spørsmål som dere må ha svar på før prøven starter. Prøvenemnda kommer på morgenen og gir dere en orientering om prøven og prøvedokumentene. Orienteringen skal lose dere gjennom hvordan prøven skal gjennomføres, og ligner veldig på det vi sier i kurset, bare i en kortversjon. Prøvedokumentene fra oss er veiledende, det må dere huske, slik at dere ikke kommer i konflikt med prøvenemnda og sier at 'jeg har prøvedokumentene allerede'. Ta gjerne med våre prøvedokumenter. Fyll dem ut så mye du kan på forhånd, slik at dere har et eksempel, og at planleggingsdelen går raskere. Prøvedokumentene består av en fremdriftsplan, en materialiste, en verktøyliste og en HMS-plan. Det er flere dokumenter som dere skal fylle ut, men nå skal vi først se på disse fire. Det er en god grunn til det. Fordi når dere er ferdig med dette arbeidet her og har fylt ut disse dokumentene, kan de ikke endres. Dette er en fremdriftsplan. Se på eksempelet, og se hvordan den er bygd opp. Dette er materialisten. Materialene settes nedover. Det er lurt å begynne på bånn av det du skal jobbe med, og jobbe deg opp og utover i materiallisten. Det gir en fornuftig sammenheng. Dette er verktøyslisten. Her skal alt verktøy som du bruker i jobben din, beskrives, og det er fagavhengig om håndverktøy skal være med eller ikke. Noen fag vil også oppleve at de rett og slett ikke har en verktøysliste som skal fylles ut. HMS-planen er svært viktig. Fyll ut hva dere bruker av utstyr, altså personlig verneutstyr, og eventuelt andre ting som har med HMS å gjøre, slik som til stillas, fallseler osv. osv. En rekke dokumenter skal ikke endres etter at dere er ferdig med planleggingsdelen. Det er fremdriftsplan, materialiste og verktøysliste. Videre så er HMS-planen, også noe som ikke kan endres i mange fag, men skal vedlikeholdes gjennom prøven. Vi kommer tilbake til det. Det er kanskje noen flere skjemaer som ikke kan endres. Spør prøvenemnda spesifikt om dette. Her ser vi et skjema som omhandler valg av løsninger. Det er mange fag hvor du skal godtgjøre hvilken valg du gjør i forhold til hvilken løsninger du bruker i arbeidet. Det er alltid med en egenvurdering. Det er som på halvårsvurderingene våre, at du skal tenke over og se etter hva har du gjort, hvordan har du gjennomført prøven, og hva kan du endre og hva måtte du endre. Dette skjemaet omhandler egenvurderingen i HMS. Det er forskjellig fra fag til fag, og dere kan gjerne bruke vårt skjema som et eksempel. Den neste delen omhandler skjemaer for grunnlag for valg av løsninger. Egenvurdering, egenvurderingen HMS, og den omhandler logg og bilder. Hele prøven skal dokumenteres. Egenvurderingen skal inneholde hva som gikk bra, og hva du endret. Hvis du har oppdaget et avvik, så beskriv det, og beskriv hvordan du har endret. Dette er viktig fordi det gir prøvenemnda innsikt i at du kontrollerer ditt eget arbeid og retter avvikene som kommer underveis. Da tar vi oppsummeringen for modul to. Ingen oversiktninger eller krusinger i papirdokumentene dere får fra prøvenemnda. Helst samle alt sammen i en perm. Print gjerne ut bilder. Og legg de ved i permen dagen før dere skal bedømmes. Vær nøye med planleggingen. Ta mange bilder og skriv logg ofte. Vi anbefaler at du skriver logg til lunsj og på slutten av dagen. Prøvedokumentene ligger på Ressurssenteret på OLK Web.